Alle borgarar i Torsanar kommune skulle ha möjlighet att bygga vid en tøyarskande bostäder och en virknon høvstäder vid fjällbröttare folkasammansättning. Havnen i menning og som høvestaver, altså høvestager, til å erkjenne at de fleste vilja bygge her. Fraflytting er brøtt til folkavøkstor, og heter en spennende avbjøring som skal løsast. Tøyande erkjenne for bomønster forjonerer vi bygva lijonli utamon til alder, familjemønster, mentan og inntøkko. Her som velger vi framhaldande arbeid fire. Tøy vil kommunen at vi får flere leiebosteier og at privata virksomhet og større mån gjørs parster av hans oppgave. At gå mølager vil kjøpe egna uibo, tvoi eller ræhus, og at det framhaldande vil gå mølager at åkna seg lente at bytja egi sethus av. At folk som vilja flytta ur storen sethusen i en minne bostad får mølager til tess. Såleis vil flere sethustøk. At ung skulle støast i høvestaden og flere lestrar og boer utvidast. Kommunen vil bojar tatta ved at avbyggt byggelende og tome bygningar inn i boinon vil ha gagnøyter.